Takk, president. I replikkvekslingen her så er vi, så er det blitt pekt på behovet for kompetanse. Og jeg registrerer at også i denne saken så sier regjeringen at mye er viktig, mens vi ser at de store pengene går til andre, for eksempel til å opprettholde skattekutt til de som har mye fra før. President, når det gjelder kompetansereformen, så skryter regjeringen av at de har lagt 80 millioner på bordet. Når vi går nærmere inn i den, så ser vi altså at det er 35 friske millioner, og av disse så er 15 millioner tatt fra skolegang til barnevernsbarn, fra ideelle mor-barn-tiltak og fra rekruttering til fosterhjem. Alle tre tiltak som er viktige for at barnevernsbarn skal få gode tiltak og gode hverdager. Og hva er det som er bakgrunnen for at akkurat disse tiltakene ble brukt som salderingspost i kompetansereformen? Statsråd Hofstad Helleland. President, det er ikke en salderingspost. Tvert imot så er det her satt av nå fordi at det er et behov for kompetanseløft. Og det er jo fordi at gjennom mange, mange år, også under de rød-grønne styret, så var jo det nesten et fravær av oppmerksomheten rundt å gi våre dyktige ansatte i barnevernet muligheten til å gjøre en best mulig jobb, nemlig gjennom kompetanse og trygghet som mer kunnskap overfor det her veldig vanskelige utfordringene medfører. Det har vært en sjelden satsing på barnevernet de fire siste årene. Og nå er det viktig for oss at vi gjør det vi kan for å forebygge at sånne alvorlige hendelser skjer. Det er derfor viktig at vi går inn med tidlig innsats, og kommunene får noe ansvaret for å gå inn med hjelpetiltak og forebygge tidlig. Det skal føre til at flere barn får hjelp tidligere.